Skulle vi egentlig ha begynt med å framsi eller synge trosbekjennelsen? Det ønsket vår diakon Sindre Jakob Bostad. Men melodien var gregoriansk, og vi kunne den simpelthen ikke, hverken pianisten eller forsanger. Så vi ble enige om at vi tar en annen salme, som er fra 300-tallet, og dit skal Bostad ta oss. Og som på en måte sammenfatter essensen i trosbekjennelsene. I gamle dager så kalte man ikke det vi kaller en salme for en salme, men man kalte det for en hymne. Og salmebegrepet, det var reservert det som sto i salmenes bok. Bostads tema er: hvordan ble vår trosbekjennelse til? Og vi skal begynne med å synge den salmen som egentlig er en helårssalme, men som vi ofte synger til jul, nemlig Folkefrelsar til oss kom. Kjære alle sammen. Det er ei, er den på? Den? Ja. Det er en stor glede for meg å få lov til å snakke om vår trosbekjennelse. Hvordan ble vår våre trosbekjennelse til? Jeg bruker flertall fordi jeg vil berøre de tre kjente trosbekjennelsene. Ja, det er med stor ydmykhet jeg begynner på dette temaet, for det er jo enormt omfattende. Og det skal sies nok så konsentrert på en liten time. Jeg vil begynne med å si til dere som har behov for å gå i dybden. Mine to hovedkilder til kveldens foredrag, det er biskop Jon Wilhelm Grans Kirkens tro. Her finner dere egentlig alt som ikke jeg har anledning til å gå inn på. Den andre kilden min er mer engelsk. En gammel engelsk, men også nydelig forfatter, det er J.N. D. Kelly, Early Christian Doctrines. Ellers så er jo selvsagt Innføring i kristendommen, Ratzinger. Jeg er veldig glad for at Joakim fra bokhandelen sitter bak med mange flotte bøker som det gis anledning til å kjøpe. Og jeg vil anbefale Ratzingers bok og Jon Wilhelm Grans, biskop Jon Wilhelm Grans bok. Og en liten perle som er nettopp kommet, og det er, må du hjelpe meg, Joakim, den boken. Bruksanvisning til Bibelen, det er Carl Gerwin. En liten bok på 137 sider som sier det meste om hvordan vi skal tilnærme oss Bibelen, den hellige skrift. Men til dagens tema, for vi har mye vi skal gjennom. Bare slik at dere ser de temaene som hvordan jeg skal gå frem. Jeg skal ikke forstyrre dere med PowerPoint, men noen få har jeg. Og til slutt så har jeg de tre bekjennelser som jeg vil vise dere for at dere skal forstå skillnaden på dem. Så jeg begynner da med disse ordene i en innledning. I hverdagsmessen så fremsier vi og synger hver søndag vår trosbekjennelse eller credo. Når vi døper våre barn, og når noen konfirmeres eller noen tas opp i kirken, så gjør vi det samme. Og trosbekjennelsen, den oppsummerer og definerer innholdet i vår kristne tro. Og kirkens grunnleggende trosbekjennelser er den apostoliske og den nikenske. Men skal som sagt også komme til den atanaiske. Vår trosbekjennelse ble til gjennom meget lang periode, lang prosess, som vart over flere hundre år. Og vi skal tilbake til kirkehistorien, til slutten av det første og begynnelsen av det andre århundre etter Kristus. Vi skal særlig konsentrere oss imidlertid om perioden fra Nikea i 325 til det fjerde økumeniske konsilet i Kalkedon i 451. Men først skal vi se på hva som var bakgrunnen til det som skjedde.
For det spørsmålet som vi må stille først, trenger vi trosbekjennelsen? Er ikke skriften, og for oss katolikker også tradisjonen, tilstrekkelig? Og da er svaret at den hellige skrift er en omfattende samling bøker som på langt nær er tilstrekkelig til å uttrykke teologien. Det nye testamentet var som kjent skrevet mellom år 50 og 95 etter Kristus. Brevene, som er de eldste, stammer fra ca. 50 år 50 og 50 år 62, og med Hebreabrevet som antas å være det eldste. Der følger Markus fra 65 til 75, Lukas på det evangelium, og apostelens gjerninger omkring år 80. Og så kommer Matteus omkring samme tid, og til sist Johannes evangelium, som er det yngste, fra år 95 etter Kristus. Og illustrerende nettopp for de teologiske problemer som oppstod, var begrepet logos, ordet, i innledningen til nettopp Johannes evangeliet. Dette skal vi komme tilbake til, men det var åpenbart et behov veldig tidlig for å systematisere og utvikle og utdype meningen bak ord og uttrykk i det nye testamentet. Nytestamentet manglet en overordnet forklaring på Jesu natur og person. Og dette er kjernen, sant menneske, sant Gud. Og der skal vi se nærmere på hvordan det bygget seg opp en konflikt eller en strid som truet kirkens enhet. Og hvordan dette problemet så ble løst. De første kristne, de fulgte tidlig misjonsbefalingen i siste vers av Matteus. Nei, jeg har gitt all makt i himmel og på jord. Gå derfor ut og gjør alle folkeslag til mine disipler i det dere døper dem i Faderens, Sønns og Den hellige ånds navn. Dette kjenner vi godt til. Det er det vi kaller den trinitariske dopsformel, som angir de tre personer i treenigheten. Som sagt, ganske tidlig før 100-tallet ble det nødvendig med formuleringer, det som grekerne kalte symbolon, som forklarte dopskandidatenes og ikke minst katekumenene og lærerne hva dopen innebar. Med dopen så erklærte man sin tro på den kristne Gud. Og i trosundervisningen forut for dopen måtte det klargjøres hva var innholdet i denne troen. Det ble da anvendt visse formuleringer selv i undervisningen, og det utviklet seg faste formler for troens innhold, som ble fremsagt av dopskandidatene under selve dopen. Men disse formler kunne variere fra sted til sted. Kirken var jo noe spredt i hele Romerriket, som vi vet. Men felles for den var likevel at de siterte utsagn fra Det nye testamentet. Men variasjonsmengden i seg selv, i symbolon, skapte et behov for, ikke bare for klargjøring, men for enhet. Og man kunne ikke i kirken ha forskjellige formler eller symbolon i den enkelte menighet eller enkelte bispedømme. Så kirken måtte selv forstå og vite hva den kristne tro faktisk var. Altså, hva er det vi tror på? Og det svarene på disse spørsmålene av sted kom da en langvarig prosess som førte til de to trosbekjennelsene som vi anvender. I denne prosessen så gikk selvsagt kirken til skriften og til tradisjonen som den hadde mottatt fra apostlen og de apostoliske fedre. Dere vet, det var de som hadde mottatt troen direkte fra apostlen. Fra Jesu himmelfart og til de første nytestamentlige skrifter forelå, var det altså gått lang tid. Det var gått 20 år pluss hvor troen var formidlet muntlig. Og i denne tiden som vi nå er i, det er den hellenistiske tiden. Der er gresk filosofi
helt tilbake til Sokrates, Platon, Aristoteles på 400-tallet før Kristus. Høyst levende i samtiden. Ved siden av nye filosofiskoler, som for eksempel nyplatonismen og stoisismen. Mange av begrepene fra gresk filosofi var nærmest allmannseie. Altså gresk var det liksom det forhøyede språk. Og ble brukt av de første teologer for å gi ord og uttrykk til den kristne troen. Og gresk var også som kjent kirkens språk frem til ca. 300-tallet. En av kirkens mest betydningsfulle teologer på Tertullian i Kartago begynte tidlig på 200-tallet å bruke latin i sine verker, og den romerske menighet tok latin i bruk først rundt i begynnelsen på 300-tallet. Men gresk fortsatte å være hovedspråk for den østlige delen av kirken, det vil si menighetene øst i Middelhavet. Og her aner vi allerede konturene av en vestlig kirke og en østlig kirke, ikke sant? Med hvert sitt språk. Og dermed kanskje noen forskjeller når det gjelder både å formulere det subtile nyanser i filosofi og teologi. Ok, det var innledningen. Da er det ved neste punkt nummer to. Det som jeg kaller teologisk forvirring. Det store spørsmålet var, hvordan kan den ene Gud opptre i tre forskjellige skikkelser? Nye Testamentet uttrykker i seg selv en enkel monoteisme, og problematiserer ikke teologien. I Johannesprologen brukes, som jeg nevnte, begrepet logos, som på gresk kan bety både ord, tanke og fornuft, eller til og med skapermakt. Det har stor betydning. Altså i Johannesprologen, i begynnelsen, var ordet, altså logos. Ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud, og alt er blitt til ved ham. Uten ham er ikke noe blitt til av det som er til. Og ordet ble menneske og tok bolig iblant oss. Og vi så hans herlighet, som det heter. Det er spesielt i den østlige kirken, som nettopp under innflytelse av gresk filosofi, at spekulasjon om Gud og logos danner det ideologiske grunnlaget for det som vi senere skal omtale som det nikenske symbolet. Og da vil jeg gå litt inn på noen av disse forskjellige retningene. Først så nevner jeg apologetene. Det mest kjente apologetet er nok Justin Martyr, vil jeg tenke. Noen av dere vil også kjenne til Aristides og Athenagoras. De var forfattere som forsvarte den kristne tro mot andre religioner, og opptatt av de levde i et jødisk hellenistisk miljø, og de holdt fast ved de jødekristne Gud og de gamle testamentlige skapelsestanker og begreper. Men logosbegrepet ble sentralt for apologetene, fordi det også var et begrep som ikke bare de kristne, men for eksempel stoikerne var opptatt av. Og jeg leste nettopp Marcus Aurelius til meg selv. Han er jo stoiker, og det er nesten en sånn forutaning også for de kristne. Det er en fantastisk lesning. Logosbegrepet ble sentralt for dem, og det var gjenkjennelig i samtiden. De hevdet at logos er hos Gud og er Guds medhjelper i skapelsen. Logos er et prinsipp bak åpenbaringen og sannheten. Og til sist så blir logos menneske i Jesus Kristus. Så logos identifiserer med Jesus Kristus allerede her. Logos i Jesus Kristus har som oppgave å forkynne evangeliet og den guddommelige lære. Men, det store men her, logos er underordnet Gud. Uten at Gud har substans
uten at Guds substans blir delt. Så vi ser at de forsøker å beholde en monotisme, men det blir problematisk for dem. Så vil jeg nevne biskop Irenaeus av Lyon, ganske kort. Han levde på fra 135, altså til, jeg er ikke sikker på hans dødsår, men det var 77, takk. Jesus Kristus var med ved skapelsen som logos, og han forener Gud og menneske i seg, sier biskop Irenaeus. I sin inkarnasjon kommer han sin skapelses, sin skaperverk for å frelse dem. Tertullian var en annen som jeg nevnte i sted om språket latin. Han, gjennom språket så innførte han nye begreper, nettopp substantia og person, altså det er en substans, vesen, men tre personer, Fader, Sønn og Den hellige ånd. Sønnen er av samme substans og vesen som Faderen, men underordnet denne. Han lager et hierarki. Ånden er underordnet Sønnen, og når Ånden og Sønnen har utført sine oppgaver, sine gjerninger, så trer de tilbake i Gud, sier han. Altså, de har en relativ selvstendighet, kan man si. Clemens av Alexandria, som i alle fall døde, det har jeg fått med meg, 215. Han var godt skolert i gresk filosofi, som han mente var en forutsetning for kristen teologi. Logos er den store oppdrager, sier Clemens. Og hos grekerne virket logos gjennom filosofien, hos jødene i loven og hos profetene. Og til sist så trer logos frem som frelseren. Og logos er selvstendig ved siden av Gud Fader. Så den siste jeg vil nevne før jeg kommer til om dette temaet, det er Origenes. Origenes fra Alexandria. Store teolog. Også han var overbevist om at filosofien var en forutsetning for den rette formuleringen av troen. Og han hadde grunnleggende for det vi kaller den systematiske teologi. Han er den første som lager en systematisk sammenfatning av den kristne teologi. For ham er Gud en levende og handlende personlighet, men er usynlig og ulegenlig. Sønnen Logos er fra evighet, og i evighet sønnen som er født, og dette er viktig, han er født av Faderen. Der er han inne på et godt spor. For det er nettopp dette mellom født og skapt som er noe av problemstillingen. Men Faderen har vi sønnen skapt, han har skapt gjennom sønnen den hellige ånd, som er underordnet sønnen, sier han. Disse danner en evig treenighet, og teorien hans er det vi kaller subordinasjon. Sønnen og faren er for enighet av og har samme vesen, men de store mennene, og det som gjør Origenes problematisk, er at bare Faderen selv er Gud autoteos. Mens Logos sønn er den annen Gud deuteros teos. Så det evige Logos iførte seg et sant legeme og ble gudemenneske, theantropos. Herav theotokos, gudeføderske, så vi skal komme tilbake til når vi kommer til Efesos. Vi skal så vidt innom Efesos senere. Så dette betyr at dette gudeføderske blir også et stridstema, som dere vet. Men ifølge Origenes er det slik at Logos forbinder seg med Jesus, og det menneskelige og det guddommelige er til stede i Jesus som person, men skarpt atskilt. Så her er det problemet som blir problematisk. Han løser ikke noe av hverken apologetenes eller andres problematisering. Det blir
vi har dette med subordinasjon som problem. Og den Origenes, han tilhørte den aleksandrinske skole, og etter Origenes så holdes Loko for å være nær Gud. Men i videre diskusjoner så utkrystalliserer det seg en radikal lære som trekker Logos vekk fra Gud. Og legger vekk på menneskeliggjørelsen av Logos. Dette kommer til uttrykk i den jødekristne menigheten i Alexandria. Og danner grunnlag for det som vi skal snakke om senere, nemlig arianisme. Arius. Så foreløpig konklusjon på mitt annet punkt om teologisk forvirring. Ja, det er forvirring og motstrid. Da er jeg kommet til nærmere om Logos. Jeg må si noe om Logos før jeg går videre. Altså, som sagt, Logos er et vesentlig begrep i den greske filosofi og i den greske tenkning. Det betyr på gresk, altså, som sagt, ord, tanke, men også verdens fornuft. Og allerede den jødiske filosofen Filon, 25 før Kristus, i den jødiske kolonien i Alexandria, som studerte gresk og gresk filosofi i tillegg til jødisk lærdom, bruker logos som Guds visdom og fornuft. I det nye testamentet er begrepet som vi kjenner det fra Johannesprologen, som jeg nevnte i begynnelsen, var ordet. Ordet var hos Gud, og ordet ble menneske og tok bolig iblant oss. Men i skapelsesberetningen er også Logos med. Ikke sant? Det er, dere vet jo at det gamle testamentet var jo oversatt til gresk, og av de 70 lærde, det var vist 72, tror jeg, eller flere. Men det heter Septuaginta, og det var kjent tidlig. Det i skapelsesberetningen så er det skapende ord. I formuleringen av den kristne tro så måtte disse formuleringene som man nå skulle tenke fremover på, de måtte også være slik at de kunne entydig avvise heresi, altså vranglære. Dette var jo kristne som fornektet, som forfektet en annen tro enn den kirken var, mente var riktig. Så dåpsformlene og trosformlene, symbolen, hva man enn bruker, måtte også klart og utvetydig i tillegg til dette forkaste hedningetro. Altså både heresi og hedningetro, mitra styrkelse, demeterkulten, balkulten, alt på den tid. Så er det dette utsagnet om logos, som var det avgjørende, og det som ble, vi skal se mer, komme mer tilbake til, født, ikke skapt, av Faderen. For nå sier av Faderen, er nettopp tatt med i trosbekjennelsen, som vi senere skal se, som en klargjørende imøtegåelse av tanker hos en viss gruppe kristne heretikere. Og det ble mange stridigheter underveis med fraksjonering mellom grupper av biskoper av forskjellige menigheter. Så er jeg kommet til arianismen. Så må jeg se på klokken. Hvor at jeg er i rute. Ja, for det var nemlig fra aposteltiden alminnelig anerkjent. Fra aposteltiden, at Gud er blitt menneske til vår frelse. Dette var utgangspunktet for alle. Men dessverre, en frukt av Origenes og andres utvetydighet, så ga de gruppen for et navn som er Arius. Han var prest i Alexandria. Han var født i 256 og døde i 336. Han fratok Jesus hans guddommelighet og gjorde ham til en
slags skapt halvgud. Hans lære, arianismen, ble hurtig utbredt i den østlige delen av Romerriket. Og han var lenge en målbevisst deltaker i kampen om hvordan trosbekjennelsen skulle lyde. Eller sagt med andre ord, hva den kristne tro skulle innebære. Og Arius gikk direkte inn i den kristne trosproblemet med følgende argumenter. A. Må ikke Gud, siden han er absolutt, være en? Altså, det er monotisme, ikke sant? B. Hvordan, eller hvorledes kan den åpenbarte Gud være to personer, Fader og Sønn, og allikevel være en og udelelig? Og C. Hvorledes kan Gud i sin guddommelighet inngå en intim forening med den skapte virkelighet? Altså i sin guddommelighet. Hvordan kan den bli intim med den skapte virkelighet? Altså i kjøtt og blod, mennesket, Jesus Kristus. Arius, han ville verne om et strengt filosofisk gudsbegrep og forsvarte Guds enhet. Altså, Gamle Testamentets Gud, Gud er en. Monotismen. Mot enhver form for oppdeling. Logos var et annet vesen enn Faderen, hevdet han. Det kunne ikke være noen enhet mellom dem. Logos, Kristus, var skapt. Og det er det konflikttema. Av intet før all skapning. Og dermed har skjønnen en begynnelse i tiden. Ikke sant? Den historiske Kristus var en forening av Logos og et legeme. Logos var ikke sann Gud, men skapt i tid, altså. Ufullkommen og sårbar, men overlegen alle andre skapninger. Så han anerkjente noe. Han var en slags demiurg, en halvgud, og han hevdet videre at Jesus Kristus var underordnet skaperen og hadde ikke del i hans guddomsvesen. At Jesus ble benemt Guds sønn, hevdet Arius, var en ærestittel. Så med andre ord, Arius forkastet Kristi guddommelighet og stilte seg dermed utenfor kirken. Hans biskop, Alexander, var dypt uenig med Arius og avsatte ham. Biskopen selv mente at Logos var en del av Guds vesen, og Arius ble ekskommunisert og måtte flykte. Denne teorien, som ble kalt arianismen, ble i de følgende år ganske utbredt blant mange prester og biskoper, blant annet biskopen av Nicomedia, Eusebius, og også kirkehistorikeren Eusebius av Caesarea. Dog, han endret nok syn underveis. Ikke sant? Ja. Geografisk så bredte arianismen seg fra østlige delen av kirken i nordvestlig retning, over Donau, landene til germanske områder og helt til Spania. Og der er det også slik at det er, jeg mener det er Eusebius og Nicomedia som vigslet en Vulfida, er det det? Var det det han het? Vulfida, ja. Biskop som hadde stor innflytelse i de germanske områdene. Ikke sant? Da har jeg med meg. Jeg får nikk her. Skal vi se. Også i perioden da, fra 300 og fremover, så ser man at mange biskoper bannlyste, særlig i den østlige delen, de bannlyste hverandre. Sterkt motstridende oppfatninger omkring Logos Kristus og forholdet til Gud Fader. Og man kan få inntrykk av på gitte tidspunkter at alle biskoper var bannlyst. En biskop måtte jo da forlate sitt territorium, og når bannlysningen var opphevet, så kunne han vende tilbake, men for å finne en annen biskop. Og en gang så var det visst nok 3 biskoper i samme bispedømme. Altså,
Denne lære førte til en veldig hard lærestrid, og kirkens enhet var truet. Dette som vi nå har vært igjennom er bakteppet som man forstår for det videre vi skal snakke om. For nå kommer vi til det veldig spennende, det store skillet i kristendommen, hvor kristendommen får en offisiell status. Da Konstantin den store ble keiser i 324, jeg skal gå tilbake til historien hans, så han seieren som noe han måtte takke den kristne tro for. Hans mor Helena var kristen, så han hadde nok fått en innflytelse fra hjemmet. Dypt gripende endringer inntraff ved at Konstantin vendte seg til kristendommen. Og dette var innledningen ikke bare til en ny periode i, eller epoke i den romerske staten som har forfulgt de kristne, men også for kirken. Og historien hans er slik at han var hærfører og ble utropt til keiser først i Britannia. Etter at Galerius døde i 312, rykket han mot Roma for, med sine tropper over Alpene for å erobre den hellige by. Og etter et nattlig drømmesyn så han på himmelen et kors med innskriften «Ved dette vil du seire». Og han ble styrket av dette og slo rivalen sin Maxentius tropper i en strålende seier 28. oktober 312. Så dette tok han som et tegn på den kristne tros overlegenhet. Og etter dette så utformet han det som skulle bli avgjørende, et toleranseedikt i 313. Og dermed så likestilte han, han gjorde ikke ennå, det tar tid før kristendommen skulle bli enig, altså den eneste religionen, men han likestilte den med de øvrige religioner. Og noe som var viktig symbol, det var at hans soldater fikk fra noe av en korsfane og Kristusmonogram som seierstegn på sine skjold. Og så kristendommen ble fra noe av begunstiget, og forfølgelsene tok etter hvert slutt. Og allerede i 321 så stadfester han søndagen som helligdag, og i 313 hadde han gitt paven Lateran Basilikan, som er jo pavens hovedkirke, ikke sant? Og i 320 grunnla han Peterskirken og over Peters grav. Men det som skjedde så var, og det er jo kjent, at han flyttet til Konstantinopel som den nye hovedstad i 330, og det ble da den kristne residensbyen, eller keiserlige residensbyen. Det sies om han at han samlet rundt seg biskopene og overdro til dem fullmakter i det han søkte å innlemme kirken i staten. Og dette skulle bli et problem som ikke jeg skal drøfte noe her, men nevne at kirkestat og investitur og alt dette her, det hang ved kirken som en mare helt til reformen på 1100-tallet, ikke sant, i klinning. Så dette er jo en annen. Men det som var viktig for ham, det var å opprette kirkelig enhet, som nå var truet av disse dyptgående splittelser, med både donatister, militianere og arianere. Og en enig og samlet kirke var en forutsetning for at han skulle støtte sin politikk på kristendommen. Og dette var noe av bakgrunnen for at han sammenkalte biskopen i hele riket, det vi kaller et økumenisk konsil, til et alminnelig eller økumenisk konsil i Nikea i 320. Og der gjorde han krav på en åndelig geistlig lederrolle, slik han som Pontifex Maximus hadde det i den hedenske kult. For kirken så sto han
som en banebryter for en ny kristen verden. Og i Østkirken blir Johan æret som en helgen i dag. Før jeg nå beveger meg videre til Nikea, så er jeg, vil jeg da si noe om de økumeniske konsiler som sådan, de fire, vi nevner de syv første. De vanskelige spørsmålene krevde samarbeid mellom biskopene, ikke sant? Og prestene i hele den kristne verden. Og dette samarbeidet måtte organiseres på en eller annen måte. Det var i møter. De møttes i bispemøter og litt større møter som ble kalt synoder. Og vi vet nå om den synodale vei, så vi begynner jo å skjønne hva det er. Og etter hvert i større konsiler. Og enkelt av disse såkalte økumeniske konsilene, for de var ikke alltid så økumeniske, det vil si der alle biskoper i riket skulle, som kunne skrype, helst skulle være til stede. Så i perioden 325-451 så er det fire slike økumeniske bispemøter. Det siste er i Kalkedon, eller Kalkedon i 451. Overordnet for alle disse økumeniske konsilene er Jesu Kristi natur. Det overordnede spørsmålet er Jesu Kristi natur. Nikea 325 skal vi se senere at det ble Jesus Kristus anerkjent som Guds sønn. Fullt menneske og fullt Gud. På basis av forslag, det skal jeg komme tilbake til. Konstantinopel 381, da hadde man sett at den hellige ånd hadde ikke i tilstrekkelig grad blitt behandlet i Nikea, så da var det viktig at den hellige ånd ble anerkjent som det den er, og Herre og livgiver som utgår fra Faderen. Efesos kommer i 431, og da er det særlig følgende av at Kristus er fullt ut menneske og fullt ut Gud, så måtte hans mor problematiseres. Det er jo en konsekvens. Var hun Kristus tokos, altså Kristus fødelse, Jesu tokos, eller var hun Theotokos, gudeføderske? Og det var nettopp det som fikk gjenklang i Efesos og ble en del av. Så er det Kalkedon. Jeg har alltid litt problemer med å si Kalkedon eller Kalkedon. Der er det dette med de to naturene som igjen i Nikea, men som var nødvendig, som vi skal se, og gå videre med. Hypostasis, altså hypostasis betyr person, det kan i hvert fall bety det, sant Gud og sant menneske. Og så fulgte da noen konsiler som har for så vidt mindre betydning for det tema vi har i dag, men som er betydningsfulle. Konstantinopel 2 i 553, Konstantinopel 3 i 680, så har vi Nikea i 787. Fra moderne tid så kjenner vi de to viktigste som jeg kjenner i alle fall. Det er Vatikan 1 med Leo den 13. Og det var særlig dette med kirkens sosiale som var avgjørende. Vatikan 2, det vil jeg kalle Adfontus, som er et sånt stikkord for å... Så, kjære tilhørere, så vil jeg gå til å se på hva skjedde i Nikea i 325. Altså årene er 325, og keiseren innkalte dette møtet. De møttes, står i noen kilder, så står det 250 biskoper, i andre kilder jeg leste opp til 318, så hva som er riktig, det er ikke jeg rette mann til å si. Men de aller fleste kom fra Østkirken. Og her liksom Roma var bare representert ved et par prester, og en spansk biskop ivaretok Romas interesse, og det var Josius av Cordoba, Spanien.
Mange av disse som møtte her, bare merker, husk, altså vi er rett inn i det konstantinopiske vendepunktet. Kirken er blitt frigjort fra slaveriet og forfølgelsene. Så mange av dem som møtte bare merker på kroppen etter forfølgelse og lemlestelser. Så det var riktig menn som hadde kjempet for sin tro med livet som innsats. Det er veldig viktig å huske. Særlig arianismen hadde fremkalt voldsomme diskusjoner i kirken. Og keiseren mislikte dette og ønsket fred og enhet. Og det var veldig betydningsfullt for hans keiserlige virksomhet. Så ikke bare innkalte han, men han ledet møtene, og han var aktiv i forhandlingene. Viktige saker så på dagsorden her under den domatiske strid om Arius, som Arius hadde formulert. Og det kristne presteskapet, eller biskopene, var delt i to fraksjoner. Først ut var arianen, med Eusebius og Nicomedia, som la frem trosbekjennelsen som gav uttrykk for den arianske oppfatning. Og det står, jeg synes det var så vakkert, i biskop Grans bok, han sier 59 i denne boken her, så forteller han om, altså, det resulterte i buing, og hans utkast ble rett og slett revet i stykker på stedet. Og dette er så herlig gjengitt i biskop Grans bok, hvor han da går videre med å fortelle at Eusebius av Caesarea, han la frem en bekjennelse fra sin menighet, men som sannsynligvis er opprinnelig fra Jerusalem. Den lå tett opp til det vi nå kaller Nikea. Og her kommer keiseren inn, og så sier, altså erkjenner han, så sier han at dette er ortodoks lære. Så keiser Konstantin var faktisk veldig betydningsfull i de konklusjoner som ble trykket. Og det trengte noen tilføyelser. Til stede ved dette konsilet så var også en annen veldig betydningsfull mann, Athanasius. Han var ikke deltaker, for han var en diakon til sin biskop, så han fulgte sin biskop, biskopen Alexandria. Og, men han er flink å skrive, han er en lærd mann, så han beskriver prosessen med en redaksjonskomité som la frem et utkast til trosbekjennelsen som kun baserte seg på skriftens egne ord, men som var klart anti-ariansk i sin utforming. Og det var et arbeidsuheld, det vet jeg ikke, men til komiteens overraskelse så erklærte arianen seg i utgangspunktet enig i teksten. De forstod kanskje ikke hva som skjedde. Komiteen som var anti-ariansk måtte jo finpusse på sitt utkast og la frem enda et tydeligere anti-ariansk utforming når arianen hadde vært med på det først. Så det oppstod en mye spenning der, og når det opprinnelig het at sønnen er av Gud, så ble dette noe tydeliggjort ved å tilføye av samme vesen som faderen. Og her var Konstantin sterk pådriver, som jeg sa, for å hindre at arianismen skulle få innpass i kirken. Men det gjorde Konstantin, som ikke var kristen, han var ikke døpt ennå. Det gjorde han først på dødsleie. Han døde i 37, mener jeg. Og ble døpt der av hvem? Av en ariansk biskop. Så han minglet, og det fikk konsekvenser. Så med dette av samme vesen som faderen, da var jo krigen fullt i gang igjen, eller striden med Ariana. Ingenting var løst. Men
den endelige teksten som han kom frem til var en gjendrivelse av arianene. Arianismen ord for ord. Guds sønn er Gud på samme måte som Faderen er Gud. Men skriftens ord, som jeg nevnte innledningsvis, var ikke tilstrekkelig til å uttrykke teologien. Og man tok i bruk, jeg hentet hjelp fra det greske ordet homoousios, av samme vesen. Eller på latin, consubstantiale patri, det kjenner vi som alle synger credo på latin. Dette homoousios, det ble valgt i konkurranse med et annet gresk begrep, homoousios, som betyr vesenslikhet. Men dette var det, dette kunne gi grunnlag for arianismen. Så det måtte man unngå. Og så endte han opp med en formulering som sagt, som ligger tett opp til vår egen trosbekjennelse. Ja, denne trosbekjennelsen, eller den bekjennelsen som vi har tatt, som dops bekjennelse for hele kristenheten, og representert det første felleskirkelige dommen. Felleskirkelige dommen. Men konsilet var knapt avsluttet før striden om arianismen blusset opp igjen. Og da kommer vi tilbake til denne Athanasius av Alexandria, som nå var blitt biskop. Han skulle bli Nikea-dogmets sterke forsvarer, og hevdet hårdnakket at mennesket bare kunne bli frelst fra synden og døden dersom Gud selv hadde forenet seg med Jesus Kristus og Logos, eller som var Logos, og Gud måtte være av samme vesen. Han var en meget viktig person i styringen av bekjennelsesordlyden i ariansk retning. Og han ble tidlig også erklært som helgen og kirkeleder, som dere sikkert kjenner til. Men disse arianene, de var ganske listige, så de klarte etter hvert, som jeg sa, keiseren var litt vingling. Det var mye vingling hos han. Han skjønte enhetsnødvendigheten. Men ved listighet og lobbying, er ikke det det heter, så i hoff og riksadministrasjon så klarte de å manipulere ham. Og Konstantin, som døde i 337, altså, som overbeviste arianer, det var jo en tragedie i seg selv. Og hans sønner overtok nå riket. Og hans sønn Konstantin den andre, han var sterkt antinikensk. Hans etterfølges etter hvert av Valencian i 364. Men i mellomtiden så hadde det vært en av de andre brødrene, Julian, 363-63. Han var veldig sterkt preget av stoisismen, har jeg lest. Og det var det 2 år med et sterkt tilbakeslag for kristendommen. Passer på å snakke inn i her. Ja. Men Valencian, han støttet de romerske biskoper, som også var nikerianere. Og Valens Jenda, en av brødrene, han fikk østdelen, og han var arianer. Så han forfulgte Nikea-tilhengerne, som likevel var i flertall både i Antiokia, i Egypt og Kappadokia. Så i disse årene fremover til det neste konsilet, 325, så raste disse stridighetene med blod i alvor. Og det ble holdt flere kirkemøter som stemte for og imot Arius og Nikea. Og dette kan dere lese om i Grams bok. Han utdyper dette veldig. Det er veldig spennende lesning. Og Vesten var klart nikensk, mens i Østkirken var det full forvirring. Det kan du se det sånn.
Og da jeg kommet til mitt neste punkt, punkt 8, og det konsilet i Konstantinopel. Og igjen så det keisermakten som tar tak i uenigheten i den østlige kirke. En ny keiser, Theodosius, fra 379 til 395, førte en helt ny kirkepolitikk, sammenlignet med valen, så han utstekte tidlig etter Kret om at alle skulle slutte opp om den tro som biskopen av Roma og biskopen av Alexandria, det vil si den nikenske trosbekjennelsen. Deres tro skulle alle slutte opp om. Så han innkalte til et konsil i keiserbyen Konstantinopel, og i vest så var jo også da keiserne pronikenske, som jeg har sagt, særlig Gratian. Et viktig tema som da jeg nevnte når jeg gikk gjennom disse forskjellige konsilene, det den hellige ånd, som var blitt ufullstendig behandlet i Nikea. I Kappadokia legger tre teologer frem forslag om en lære om den hellige ånd. Og den viktigste av disse er nok Basilios den store. Han lærer at faderen og sønnen deler samme vesen, men at de er to atskilte hypostaser, altså personer, på grunn av forskjell i deres relasjon. Å være født av faderen er en egenskap ved sønnen som ikke faderen har. Altså, faderen er fra evighet, og den hellige hånd har andre egenskaper enn de to andre, sier Basilius. Så altså, men med samme hypostase personlighet som de to andre. Han innfører dette ordet hypostase, altså som kan være væren eller substans. Og Guds verden er en og den samme i alle tre personer, som er adskilt fra hverandre gjennom sine egenskaper. Og den lærende tilsvarer Tertullian, det han lærte om de tre personer av samme vesen, substans, altså. I Johannes 15. kapittel så heter det at sannhetens ånd utgår fra faderen. Så ånden har altså en annen form for tilblivelse enn sønnen, men også denne kommer fra faderen. Så det kappadokierne, som sterke forsvarere av Nikea. Den ene Gud har i Bibelen åpenbart seg som Fader, Sønn og Den hellige ånd, og de vektlegger åndens rolle i åpenbaringsteologien, ånden som profetenes ånd. Dette i motsetning til Origenes og hans disipler, som hevdet at ånden ikke var sant guddommelig, men ånden var den første og mest fullkomne av skapningene. Den hellige ånd får sin egen omtale i Nikea. Og denne omtalen brukes ikke i apostolikum, eller den apostoliske. Det som er viktig er at Nikea der seiret bekjennelsen, den nikianske bekjennelse seiret i Konstantinopel. Hele den vestlige kirke med biskopen i Roma i spissen støttet den nikensk konstantinopolitanske, som man også kaller det, altså etter Konstantinopel, så er det, for det er her den får sin riktig fulle støtte. I den østlige kirken var det kappadokerne sammen med Athanasius fra Alexandria som kjempet frem seieren. Så dermed hadde man nå for første gang en balanse mellom teologi og politikk. En allianse mellom keiser og kirken. Men så vet vi at etter Theodosius død, så ble jo Romerriket delt i to. Og det Øst-Romerriket ble mer og mer en politisk institusjon.
Der stod man brukte kirken til å sette sin vilje gjennom, mens i Vestkirken så er det paven og pavemakten som mer og mer blir hovedperson, også i statsstyrelsen. Men det som er viktig å understreke er at Theodosius hadde greid å få slutt på arianismen i Rikskirken. Det er det store mesterverket. Men den fikk uventet utbredelse nordover. Og da nevnte jeg denne Vulfida, som var blitt viet av biskop Eusebius av Nikomedia, som var sterkt arianer. Så det ble en folkereligion, må man si, blant germanerne i flere hundre år. Og det får konsekvenser. Jeg skal bare, før jeg går til Kalsedon, bare så vidt nevne nå Efesos, Marias rolle. Jeg har sagt egentlig nok, det har noe med tiden å gjøre også her. Hennes rolle i inkarnasjonen, for det er jo inkarnasjonsmysteriet som defineres og forstås. Hennes rolle blir klargjort. Hun er Theotokos, gudefødersk, og understreker de guddommelige mysteriene. Så til de grader. Den første som svarer på kallet i den nye pakt. Kalsedon. Det skulle altså gå 70 år, 451, før et konsil i Kalsedon endelig avslutter utformingen av trosdommen. Og fremdeles var det sterke meningsforskjeller om det nikensk-konstantinopelske. Diskusjonen omkring menneskevården, den menneskevårdens sønn, fortsette. Særlig med vekt på Jesu to naturer. Det tok enorm tid, og det er frem og tilbake og frem og tilbake. Men så er det en annen detalj som er viktig å nevne med Kalsedon. Det er utgår, den hellige ånd utgår fra Faderen og Sønnen, eller gjennom Sønnen. Da er vi inne på filioque-problematikken, ikke sant? Og en fraksjon mente det var riktig å si gjennom Sønnen. Og striden om disse to preposisjonene var blant annet time til sisma, som vi vet i 1054, da kirken definitivt dessverre ble splittet i to, med den ortodoxe i øst og den romerske i vest. Men Kalsedon konsilet ble en milepæl i kirkens historie. Nikea ble offisielt applaudert, og kirkens tro på den ene og samme Kristus er samtidig uten begrensning og uten begrensning Gud. Så Kristus er uten begrensning Gud og uten begrensning menneske. Ikke halvt den ene eller halvt den andre, men fullt begge deler. Så denne, nå var trosbekjennelsen godkjent i øst og vest. Men i vest så eksisterte også apostolikum, eller den apostoliske, for det var den gamle romerske symbolen. Karl den Store, som vi vet ble kronet i Roma av pave Leo den tredje, men det var i 800 juledagen, 800, han gjorde apostolikum til kirkens trosbekjennelse. Og igjen er jo dette et tegn på, eller et eksempel på hvordan den sekulære makt påvirket kirkens bekjennelse. Men som sagt, arianismen var ikke slutt, dessverre. Den levde sitt liv i de østlige deler av Europa frem til 500-600-tallet. Og vestgotene avsverget arianismen på vegne av sitt folk, eller vestgoterkongen, avsverget
arianismen på vegne av sitt folk på et kirkemøte i Toledo i 589. Da har jeg kommet til veis ende. Jeg har først en liten oppsummering, men jeg vil vise dere apostolikum. I messeboken så vil dere se det som kjenner messeboken, at ved siden av den nikenske så står også den apostoliske. Den katolske kirke bruker den nikenske som sin primær bekjennelse. Jeg har gulet ut for dere som ser dette. Det som er tillegget, det som er skapt gjennom Nikea Konstantinopel. Altså presiseringen av at født av Faderen fra evighet, og som er den tilføyet Gud av Gud og lys av lys, sann Gud av sann, født, ikke skapt, av samme vesen som Faderen. Det er kanskje det viktigste. Og så kommer det også det som jeg nevnte med Kalsidon. Hvis vi går ned til den hellige ånd, den siste, Herre og livgiver, som utgår fra Faderen og Sønnen, som med Faderen og Sønnen tilbes og forferdeliges, som har talt ved profetene. Men hvis vi ser på apostolikum, så er det veldig enkel. Tro på Gud Fader og på Jesus Kristus og den hellige ånd, uten å gå i dybden på dette teologiske. Og så vil jeg nevne at i Østkirken så har vi, men bare i Østkirken, den atanasianske trosbekjennelse. Den har liksom en annen form, men hvis man leser den, så skjønner man at den oppfyller kriteriene også til Nikea Konstantinopel. Altså, i det vi hverken blander sammen personene eller deres vesen. Det er Faderen og Sønnen og den hellige ånd. Guddom er én. Herligheten er like stor og majesteten like viktig. Altså, det er i hvert fall interessant. Jeg er ikke ekspert på dette. Men en liten oppsummering, for nå har vi kommet til vei selv, og jeg har brukt min tid og vel så det. Det er at skriftens ord kan ikke alene være tilstrekkelig til å uttrykke teologien og åpenbaringens dypere innhold. Og der vil alltid være en vedvarende og behov for å utvikle og utdype troens mysterium. Men det er viktig å understreke, det er ingen motsetning mellom skriften, tradisjonen og trosbekjennelsen, eller trosbekjennelsene. Tvert imot er de med på å utfylle og oppfylle hverandre. Og trosbekjennelsen har som sagt sin basis i skriften og tradisjonen, og det gjør for oss, eller klargjør for oss, hva som er troens kjerne. Nemlig treenigheten, Kristus som sant menneske og sann Gud, og at Kristus ved sin lidelse, død og oppstandelse har forsonet menneske med Gud og vist veien til sannheten. Nevnte den nikenske er vår hovedtrosbekjennelse, den apostoliske brukes vanligvis bare i spesielle messer og i rosenkransbønnen, mens i den protestantiske lutherske kirke så er det overveiende bruk av den apostoliske. Ja, med disse ord så takker jeg for meg. Takk. Vi som er her i salen, vi er så heldige at vi skal få samtale om det vi har hørt. Dere som sitter hjemme, dere får melde dere på igjen om 14 dager, for da har vi en ny taler og et nytt tema. Da er det søster Klara Ottersen, som er katekesekoordinator her i St. Olav Domkirkemenighet i Oslo, som skal tale over tema Jesu hjerte, kilde for vårt eget åndelige liv.
Hun hører til oppe på Nordstrand, blant søstrene der, det er Elisabeths søstrene. Så her trekker vi inn en ny, ung kvinne til å formidle Guds ord til oss. Vi skal avslutte, ikke her, men i forhold til dere som ser på, med å synge «Hellig, hellig, hellig, Herre Gud allmektig».